den John Deere kontakten. Vi er ikke interessert I det der. Vi har en personlig samtale, vi snakker om damen. Jeg tenkte på den dama du hørte. Ja. Hun hot ut, hun har en hard. Det et par ganske bra tids der. De krever en BH og de blir sånn. Håvard, si noen vitte på kameran nå. Følg den vitsen om agurken. Okay, ja. Sånn. Ja. Det YouTube-hit, vet du. Si du har den alltid på siden, når du først har muligheten. Det var en gang det agurken som skulle over en vei. Og så gikk den over veien, og den greide det fint. Du tenker ikke den på kamera, bare tenk. Så jeg tenker at ja, publikum det som okay. Så gikk den andre over, og han hadde også veldig fint egentlig. Han tenkte på hvordan det var å være liv. Og så gikk den tredje over, og da kom tomaten. Da kommer vendepunkt-sketsjen. Da kom tomaten. Ikke, ikke avfør det da! Jeg blir revet. Da kom tomaten og slo i hele agurken. Og så sa han, du jo bare 97% vann. Here we look at Todgers. He's exploring the new Tinder app. Tinder has and Ellen has said hi. No, Todgers has said hi, smiley face, and she just said hedge hedge. But what does this mean? Vakna den nisse du da? My poor pockets of silver and gold.